Så er det trollkos i front, så er det ponnytravere, og så er det denne gamle damen som avslutter. Det gjør ikke noe om tempo blir litt høyere, Bente. Du kan godt la den gå på litt grann. Litt grann. Da får vi litt fart på kanen. Oi, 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 oi. Og dem kan greie å holde meg på, da.